God president. Vi er enige om alle sammen at vi trenger et nasjonalt regelverk. Og som statsministeren gjentatte ganger sagt og pekt på, så er det jo et regelverk i dag som vi bidrar til å ta ganske mye grov kriminalitet. Så det er jo ikke sånn at vi heller lever i et vakuum i dag, hverken nasjonalt eller internasjonalt. Og hovedpoenget må jo være å målrette regelverket sånn at du kan ta den grove kriminaliteten som er ønskelig, uten at den overvåker alle sammen. Men det er sånn, jeg stod og tenkte litt, president, når jeg hørte svarene til statsministeren, og egentlig så opplever jeg at statsministeren nesten beklager dommen. Og siden vi gjorde vedtak i Stortinget, så har vi både hatt historier om Snowden, som er avslørt, kanskje ulovlig overvåking. Vi har nå sett en EU-domstol som dømmer lovgivningen til å være i strid med grunnleggernes rettigheter. Er det riktig å forstå statsministeren dit hen, at hun beklager at domstolen er påpekt at dette er brudd på grunnleggernes rettigheter? Statsminister Solberg. President, det er ikke noe grunnlag for å komme til den konklusjonen. Nei, jeg mener at datadirektivet, som jeg også gav et betydelig uttrykk for i debatten som foregikk for 3 år siden, er veldig omfangsrikt. Det er problematiske sider ved det. Derfor la vi oss også på minimumsløsninger i implementeringen. Og det ser vi også av enkelte av de påstandene som er lagt ned i dommen, altså de beslutningene som er gjort i dommen, at de påpeker nettopp noen av de lovtomme rommene for å regulere innsamlingen av data, som noe av det sterkt bekymringsfulle. Så ligger det et dilemma i det spørsmålet som vi hadde tidligere oppe i denne runden, nemlig med når mistanken skal være før du lagrer eller etter. Men så vil jeg si at vi har ikke tilfredsstillende datalagringsregler i dag. Minner om at datatilsynet gjorde en beskjed i 2009 om at man ikke skulle lagre annet enn for kommersielle hensyn i mer enn 3 uker. Det er ikke tilstrekkelig for å slå ned på de viktige områdene som politiet har behov for. Og jeg oppfatter faktisk debatten i 2011 som at nesten hele Stortinget mente at det burde være lengre lagringstid enn det som i dag er reglene.